Hva ville du gjort hvis du skulle lage den ultimate katastrofefilmen? Oi, en som Hollywood ikke allerede har laget? Ja, en Finns som det? Tar den helt ut. Som bruker effekter kanskje som ikke Hollywood har brukt den da. Altså, de har jo brukt opp veldig mye. Mm, jeg må ta det et steg til. Det finnes et eksperiment der operasangere synger en veldig, veldig høy tone, veldig, veldig kraftig. Så har det et vinglass stående for seg, og så sprenger det. Ja. Det har med resonans å gjøre, at alt har en eller annen frekvens som du liker å vibrere med. Hvis du bare får lyd og treffer akkurat den frekvensen, så kan du få det til å sprenge, for da rister det i stykker, rett og slett. Kan du bruke det mye rart. Tror du jorda har en resonansfrekvens? Kanskje vi kunne funnet frekvensen til hele planeten, og så kunne vi satt opp noen svære høyttalere, fått alle høyttalere i verden spilt akkurat den frekvensen, og så kunne Hollywood fått lov å sprenge hele jorda på en spektakulær måte. Hadde det gått da? Ja, jeg vet ikke. Det er jo så mange forskjellige stoffer. Altså, når du tenker på glass, så er jo det ett stoff, så det er mye enklere å finne resonansen til det, enn å finne det til alle de sammensetningene som er på jorda. Vet, vi fysikere, vi liker å idealisere. Kall jorda en homogen kule. Eller, ja, altså, ja. Det ville nok vært litt vanskelig i praksis, men Hollywood lar seg ikke stoppe av den typen problemer, så du kan sikkert finne en god kvasivitenskapelig forklaring på det. Nei, for jeg sliter fælt. Jeg er egentlig med å finne noe som ikke naturen selv har prøvd for å utslette jorda, eller Hollywood har prøvd. Ja. Det er ikke mye igjen altså, som ikke har vært på en eller annen måte fremme. Hva med å bølle med atmosfæren på en skikkelig ekkel måte? Altså, vi lever jo i sånt, på en kule med et sånt tynt lag av luft som vi er helt avhengig av. Du ser jo hele drivhuseffektdiskusjonen og alt dette her handler jo om hva vi gjør med atmosfæren, det her syltynne laget. Kunne vi ikke Fjerne den, ikke sant? Blåse den bort, bli kvitt atmosfæren, altså den forsvinner jo sakte, men sikkert. Det hadde vært en ultimat katastrofefilm. Ja. Da hadde det ikke vært mye igjen. Kan Hollywood gå bananas i blå mennesker, sånn som de jo akkurat har Ja, det ville jo gått fort også. Ja, det ville gått veldig fort, kanskje skjedde det. Sånn en 2-sekunders film. Ja. En ting som man også kunne gjort var jo å bruke den der hammeren som vi har hengende rundt over hodet på oss da, som går rundt der en gang i måneden, denne månen. Bare ta tak i den og slenge den ned på jorda. Det er noen problemer med energibevaring og spinnbevaring og sånne ting der, men månen i hodet på oss ville vært en effektiv katastrofefilm. Kanskje Hollywood har gjort det allerede. Men i hvert fall så de Nemi. Ja. Det var grunnen til at alle de store dinosaurene døde ut, men ikke de små pattedyrene, var at månen var så nær at den slo dem alle i hodet. Nettopp. Ja. Den er en god teori. Den er bra. Den gir mange gode visuelle effekter også. Ja.